Hei, Inga. Tørka deg på benet. Oi. Det er utrolig om kvinnehånd kan gjøre på et maskulint hjem. Og så lufter det så godt kaffe her. Ja, jeg har ordnet en liten espressomaskin til oss. Hva sier du til cappuccino? Nei, jeg tar heller en kopp kaffe, og så kan vi heller gå på cappuccino i romhjula. Du, Kara, hun Inga har kokt kaffe. Hun tørker deg ikke på beina. Hvorfor det? Jeg skader litt med litt stil i jula, Viggo. Sovet godt? Nei, takk. Jeg mener, ja takk. Jeg også. Ja, du får komme inn du og da, Nils, og få noe varmt i skrotten din. Jeg har ikke tid til å sette meg ned hvis jeg skal finne kombinasjonen og komme meg opp i lufta. Hvis ikke, så kan det være det samme alt sammen. Jeg har fått noen til å hente reinstyret ditt på Valer også. Nei, vi får tenne adventstaken ved. Ja. Nei du, vi får vel komme oss videre i arbeid vårt, Viva Jonsen. Ja. Nå jobber de for fullt. Men de kommer ingen vei, gjør de vel? Ja, ikke det vi kan se. Ja, nå har vi prøvd alle kombinasjonsmuligheter som finnes. Mm. Bortsett fra en. Vi tar krattet. Som høyre framhjul. Bare noen små timer til, og seieren er vår. Hvilepuggerne forsvinner, og aksjekursen går rett til værs. God jul, Hans Fredrik. Takk i like måte. God jul, Hans Preben. God? Ja, selvfølgelig. Da er det bare å ta plass, Nisse. Ja. Du får krysse fingrene nå da, Kari. Ja, det skal vi. Julegrøt med jordbærsaft, sleetur med nissekraft. Shangala bangala! Nei! Ja! Ja! Og kyss meg i kardangen. Åh, det gjorde det da. Ja, jeg opplatt i min. Ja. Det er ikke sikkert aksjekursen går til himmels allikevel. Hva mener dere? Han sleet ned på lea på seg. Hva? Hvordan da? Først så gikk den opp. Og så? Så gikk den ned. Og så? Så ble den stående. Den står der ennå. Dere må øyeblikkelig dra ned og knuse sleden. Koste hva det koste vil. Det koster ingenting. Dette gjør vi gratis. Vi er jo aksjeeiere vi også. Og det er jo aksjekursen som skal til himmels og ikke julenissen. Vent. Det er for sent. De har fått besøk av TV der nede. Vi venter nå spent på julenissen. Nå kommer han. Hvor skal du nå, julenisse? Jo, nå skal jeg tilbake til Nordpolen og hente alle gavene som skal fraktes rundt. Og du er sikker på å klare det? Og ja, takket være den hjelpen jeg har fått her fra høggerne og barna på Glennagård, Guri og Ola. Ja, hva med ledelsen på Blazerfjell Apartments? De folka der oppe, de har gjort alt de kan for å hindre meg å få sleden ferdig. De tenker bare på seg selv og på aksjene sine. Alt er tapt. Aksjene er i fritt fall. Julegrøt med jordbærsaft, sleetur med nissekraft. Shangala bangala! Hei hei, ha det bra så lenge! Til Nordpolen!
Ja, hallo. Ja, så? Sier du det? Fred på jord? Tja, hvorfor ikke? Det er meget elskverdig. Vi kommer. Hvem var det? Huggerne. De inviterer oss til å feire jul sammen med dem. Hva? Noe så frekt! Skal vi dra ned og gi dem en karamell? Nei, ikke flere karameller. Vi får heller svelge noen kameler.